Og han har et tungt og godt skudd med venstre ben fra 18 meter selv. Retur, og så er det scoring. Det lukta det gikk offside, og det Bosnia som tar ledelsen 1-0 i Senica. Det eksploderer blant de cirka 20 000 tilskuere. Og vi kan ikke videre si at det ufortjent. Nei, det ikke ufortjent.